Jeg vet ikke om dere vet det egentlig, men jeg er ordentlig Elvis-fan. Jeg er sånn, virkelig elsker Elvis. Mm. Så det jeg tenkte nå, det at vi skal ha en liten, liten lek. Det som er viktig, det er å kunne forskjellige Elvis-sanger, eller i hvert fall hva de heter, de mest kjente. Hva er ditt forhold til Elvis, Anne-Kat? Jeg kaller mitt eget hus, for der har det vært en del scener, kvelder og fester og sånn. Så det huset mitt kaller jeg for Disgraceland. Fremdeles. Jeg skulle ikke tro at jeg snart var 46 år gammel. Nei. Disgraceland. Skammens hus. Men du er glad i Elvis. Men ikke noe, ikke noe, det er ikke mye. Doors er greia med. Ja. Så jeg er Doors, og vi skal være med, og da blir det Sinatra på den andre siden. Liksom. Ja. Så en fin blanding av Doors, Sinatra og det gamle rappbandet Cypress Hill, da er jeg fornøyd. Da er du fornøyd. Og Beastie Boys. Og Beastie Boys? Nettopp. Så vi sitter, det kan være jentene og guttene, det er jo kjempeenkelt. Og så går det på tid, og da tar jeg en lapp, og så skal jeg prøve å forklare innholdet, hva dette dreier seg om, så skal du gjette hvilken sang det er. Ok. Skal jeg begynne? Sett i gang. Herregud, jeg begynner. Er du klar, Atlo? Jeg er klar. All right. Klar, ferdig, gå! Åh, nydelig altså. Åh, man er liksom sånn der, helt sånn sinnssykt oppspilt, bare så glad, man bare, helt sånn. Du klarer nesten ikke å stå stille, liksom. Du har bare lyst til å danse helt. Sjukka. Ja! Herlig, da går vi videre. Du klarer ikke å stå imot, liksom. Du prøver å fighte imot, liksom, men du... Don't. Nei, det var flere ord enn det, da. Men det er helt... I can't help falling in love. Ja! Daggeren, altså. Herlig! Oi, oi, oi. Man prøver å skjule noe. Det er liksom en sånn... ordentlig uggen fyr. Jailhouse Rock. En skikkelig herselig type som faktisk har kledd seg litt ut. The devil inside, vet du. Det er noe som heter det. Hallo! Riktig svar er Devil in Disguise. Hallo! Er godkjent. Det er godkjent, det er klart det er godkjent. Ja! Tiden er ute! Fy faen, det var sinnssykt bra. Det var Devil in Disguise. Å, syke bananer. Faen, som du er med på det, eller? Herlig. Det er det dere suger til. Ja, det er veldig, veldig på det. Jeg begynner, fordi du kan både musikk og Elvis. Ja, du er jo musiker. Å, når du alltid går og tenker på noe. Du er alltid minne mine. Seriøst. Jeg tenker på deg støtt og stadig hele tiden. Du er alltid i mitt sinn. Det var ikke helt lett det der, Øyvind. Amerikaneren, han var litt sånn offline der en liten stund, men han kom sterkere tilbake. Mm. Når liksom, din kjærlighet gjør det samme som 16 timer i en smoker gjør med et kjøttstykke. Oh yeah, tender, let me tender. Yes. Det var bra! Noen ganger så må man bare gjøre noe med en gang. For det er faktisk... It's now or never. Yes. Veldig bra. Oh, det er noen ganger man føler seg mer ensom enn andre. Are you lonesome tonight? Yes. Tiden er ute! Det var sånn litt øvelskjent. Nå ble jeg litt rørt, faktisk. Ja, da er det Anne-Kat sin tur. Det er når du er veldig, veldig mistenksom. Jane House! Nei! Er du treik, eller? Ja, suspicious minds. Thank you very much. Morsom lek, Anne-Kat. Det var nesten bare, egentlig, bare å oversette det til amerikansk, da. Men det var egentlig mye det gikk i. Det var gøy. Ja. Hvis katten din hadde vært noe helt motsatt. Hamstog. Yes. Tiden er ute. Jeg gjorde så godt jeg kunne. Ja. Ja, men jeg synes du var flink. Jeg gjorde det, og jeg var ræva. Ikke vær så stygge. Ikke vær så stygge. Don't be cruel. Yes. Oh! Var det det? Oh, det var veldig bra. Ikke dag, men kveld. Only one night? Ja, yeah, one night. One yes. Night. One night. Ja, ja, okay. Den har jeg hørt mye på. Satan, så jeg elsker deg. Satan, jeg elsker deg. Oh, jeg blir helt varme. Jeg blir helt varme. Det brenner av kjærlighet. Burning love. Yes! Yes! Tiden er ute. Fy flate, nå var det... Du fikk for den, altså. 2, 4, 6 fikk vi. Hæ? Yes, minst det. Herregud, klarte du det? Det var jo hele poenget at jeg skulle vinne. Det var tydelig at jeg tappte. Det som er flaks at den premien, den hadde du ikke lyst på. Er du en litt dårlig taper, Lise? Men var det ikke egentlig vi som vant? Nei.
Jeg skjønner egentlig ikke hvordan disse gutta klarte å dra i land den seieren. Jo, men de svarte da... Det er ikke at jeg har noen sånn konkurranseinstinkt eller noe. Nei. Men jeg trodde at det var vi som vant. Men det gjorde dere altså ikke. Dette er en kjempegullmedalje-sjokolade. Craig, gratulerer. Det var helt fantastisk. Fornøyd med seieren, Craig? Det var morsom. Og jeg, tilfellet noen har glemt det, vil jeg få minne på hvem som vant dette her. Ja, det var dere. Og det var guttene. Ja, det var guttene. Så det ender bra da. Sorry, Lisa.